Landsmøtet til Høyre kjempet tappert om oppmerksomheten i helgen i skyggen av en annen sak. Vi gir Høyre litt oppmerksomhet. Vi, et opprør som kunne kostet dyrt, ble slått ned. Fiendebilder ble pusset blanke og fine. Men den brysomme saken som kastet skygger må også få sine minutter av ukens første politisk kvarter. Og vi tar det i akkurat den rekkefølgen, først om et opprør som kunne koste dyrt. Høyre vil følge opp løftet til NATO om å bruke 2% av BNP på forsvar innen 2024. Og her ville opprørerne på landsmøtet gjerne satt et punktum. Men det fulgte med et vesentlig forbehold i det som ble vedtatt. Det må finnes rom til å prioritere alle de ekstra milliardene som trengs på statsbudsjett fra år til år. Og det må tas hensyn til størrelsen på BNP, for vokser norsk økonomi, blir det vanskeligere å nå et slikt prosentmål. Trond Helleland, parlamentarisk leder i Høyre, god morgen i Drammen. God morgen, du. Statsminister Erna Solberg sa før landsmøtet deres, vi har ikke handlingsrom til å bruke 19 milliarder på forsvaret. Og da kunne dere vel heller vært ærlige og vite at det, vi har ikke råd til å nå dette målet. Nei, fordi Norge har jo forpliktet seg i Wales til å strekke seg mot 2% innen 2024. Det står jo på engelsk «aim to move towards 2% of BNP». Og det er det vi jobber for. Vi har økt forsvarsbudsjettet kraftig. Vi har faset inn nye kampfly, nye tanks, nytt artilleri, og så videre og så videre. Vi skal jobbe beinhardt for det. Men det som er vanskelig med 2%-målet, det er jo at den vet jo aldri hva BNI eller BNP ender på. Det kan gå bra, og det kan gå dårlig i norsk økonomi. Det viktige er at vi leverer på innsatsvarene i forsvaret, nemlig nytt materiell og nye soldater. Vi har ikke handlingsrom til å bruke 19 milliarder kroner på forsvaret. Hva mener du vi skal lese ut av det egentlig? Ja, per i dag så er det vanskelig å bare hive 19 milliarder inn i statsbudsjettet ekstra. Det ville ta vekk det meste av handlingsrommet en regjering har hvis du skulle gjort det over natta. Men det viktige er jo hva er det vi får igjen. Helleland, du kan ikke styre på begge deler. Du kan ikke styre på et prosentmål og behovet samtidig? Nei, vi husker jo hva som skjedde for eksempel i Hellas. Plutselig så hadde de 2% uten problem. Vi håper jo ikke at det skjer i Norge. Vi må hive inn mer penger i forsvarsbudsjettet fremover, men samtidig så må vi balansere dette mot andre utgifter på velferdsområdet. Forsvarsminister Frank Bakke-Jensen fra Høyre, han bekrefter på spørsmål fra Dagsavisen at 2% er ikke et absolutt mål, men det er en motivator for medlemslandene i NATO. Ja. NATOs generalsekretær Jens Stoltenberg har nylig sagt flertallet av NATOs medlemsland har lagt fram planer for å nå 2%. Det har ikke Norge gjort. Jeg går ut fra at Norge gjør det alle NATO-land har vedtatt, nemlig å investere mer i forsvar. Absolutt. Og ta mål om 2% på alvor. Så ja. Begge kan ikke ha rett. Jo da, begge kan ha rett, fordi det Jens Stoltenberg vet, som har vært statsminister i Norge, det at i Norge så styrer vi forsvaret gjennom vedtak i Stortinget og langtidsplan for forsvaret. Vi jobber nå med en ny langtidsplan, og det er klart når den blir lagt frem, så vil det være vår retningslinje, vår målsetting for å komme opp mot det målsettingen NATO har satt. Jeg har vært på møter i Pentagon som medlem av Utenriks- og Forsvarskomiteen, og jeg er veldig glad for å høre når jeg er der at det blir sagt at Norway is the gold standard of NATO. Altså Norge blir verdsatt som alliert. Vi gjør en kjempejobb. Vi hadde en enorm stor øvelse i Norge, Trident Juncture, som vi får veldig gode tilbakemeldinger på. Vi er ikke i mål, men vi jobber beinhardt for å nå det. Nok skryt, nestleder i Arbeiderpartiet Hadia Tajik. Det er pinlig og flaut at Høyre ikke gjør mer for å nå 2%-målet, sa dere i forrige uke. For å nå målet så kreves det altså at forsvarsbudsjettet økes med 19 milliarder kroner. Men Arbeiderpartiet bruker bare 368 millioner mer på forsvar i deres eget forslag til statsbudsjett. Dere prioriterer ikke dette dere, eller? Det er ikke snakk om å nå 2%-målet over natta, eller fra ett år til et annet. Nei, men med 368 millioner i fem år, du er milevidt fra å nå 2%-målet. Det er uansett snakk om en gradvis opptrapping, og det vi viser i våre alternative statsbudsjetter, er at det går an å prioritere forsvar mer enn det Høyre-regjeringen har valgt å gjøre. Vi har for eksempel nesten en halv milliard kroner mer til både den norske hæren og til heimevernet bare for 2019-budsjettet. Mens det vi har sett at har skjedd
mens Høyre-regjeringen har styrt, er at vi i dag er lenger unna å nå 2%-målet enn det vi var i fjor. Men du, litt enkel matte, Tajik, med det er 2024 vi snakker om, 5 år. Hvis du tar 368 millioner og legger på det hvert år, hvordan kommer du da mot 19 milliarder? Altså igjen, det er ikke snakk om å nå 2%-målet over natta. Nei, det er, man... det er snakk om 2024, og kommer du dit med det dere har lagt på bordet? Hvis man skal klare å nå 2%-målet gradvis med en opptrapping, så er man nødt til å foreta den type opptrapping. Det vi ser at Høyre-regjeringen har valgt å gjøre, er at de har gått tilbake. Så med andre ord, så er andelen av BNP som de setter av for forsvar, har blitt redusert fra i fjor. Men du forholder deg ikke til spørsmålet. Dere er heller ikke på vei mot noe 2%-mål. Vi er mye nærmere 2%-målet enn det Høyre-regjeringen er realiteten. Forskjellen i prosent av BNP er 1,62 med regjeringens opplegg, 1,63 med Arbeiderpartiet. Altså, vi lar den ligge, jeg fikk ikke noe svar. Med regjeringens opplegg så er man på 1,59%, fordi de har gått tilbake i 2019. Når BNP utvikler seg, går det veldig bra i norsk økonomi, og vi gjør store investeringer i forsvaret, så har vi et problem med prosentandelen, men vi har ikke et problem med at vi setter inn større ressurser på forsvaret. Nye kampfly, nytt artilleri, tanks og så videre. Dette er ting vi skal investere i, og så må vi følge utviklingen i BNP nøye og gradvis øke innsats. Ok, alle mangler penger, konkluderer vi med. Vi har kommet til fiendebilder som pusses blanke og fine. Og Helleland, regjeringen er på sin 6. justisminister. Et dypt splittet KrF gikk inn i regjering og ligger stabilt under sperregrensa. Med Venstre går det enda verre. Hvor fant du selvtilliten til å gå på talerstolen i går for å snakke om rød-grønt kaos? Du, den fant jeg gjennom Granavolden-erklæringen. Det er 104 sider med et avklart parlamentarisk grunnlag som de fire partiene har. Vi har detaljert politikk på hvert eneste område, mens på rød-grønt side og med de mørkerøde kommunisterne i tillegg, så ser vi at det spriker i alle retninger. Det har vært veldig mye fokus, jeg skjønner det. Det har vært mye rot, det har vært mye styr, men det vil jo bli veldig interessant å se hva slags koalisjon Hadia og Jonas skal danne, når du har partier som Senterpartiet som sier nei til økte avgifter, du har andre partier, Rødt og SV og MDG, som sier ja til kraftig økning av avgiftene, når du har Senterpartiet som sier ja til vei, mens SV og MDG kutter 100 milliarder i veiplanen. Altså, det er jo et sprik der som er langt, langt større enn det vi opplever. Vi har hatt en del utfordringer med litt, for å si det sånn, både intern uro og litt personalting, men det viktige er at vi har en samlet plattform, nemlig Granavolden-plattformen, nøye forhandlet fram, raffinert gjennom 6 års samarbeid. Dette går egentlig veldig bra, men vi må få bare vise det. Hva har velgerne respondert på denne flotte enigheten fra Granavolden, du? Du, nå hadde vi landsmøte i Høyre i helga, og det var kjempejubel. Vi opplevde blant annet en måling som Arbeidernes pressekontor, eller ANB, hadde gjennomført, der Høyre er største parti. Hva med de andre partiene? De har slitt mer, men jeg er sikker på at når vi nærmer oss valget nå, og får vise frem den politikken som denne regjeringen samlet står for, så skal vi slå tilbake. Vi skal komme på offensiven, og Høyre er det ledende partiet. Vi er nå det største partiet på noen målinger. Det er vi kjempeglad for. Tajik, hvis du først tar dette med det rød-grønne kaoset før du går på Hellelands motiver. Dere mener Rødt har en autoritær arv og manglende demokratisk sinnelag. MDG krever stans i all oljeleting. Er det grunnlag for en AP-ledet regjering hvis dere er avhengig av Rødt og MDG for å få et flertall? Jeg tror at Helleland kan slappe helt av. Arbeiderpartiet har vist at vi kan lede en samarbeidsregjering også tidligere. Selv altså under Stoltenberg II så var jo Senterpartiet ønsket jo å få Norge ut av EØS, mens SV ønsket å få Norge ut av NATO. Vi klarte likevel å ha en trygg styring av dette landet, og vi klarte å ha en felles plattform. For til syvende og sist, når man ser på sentrum-venstrepartiene, så er det jo mer som forener oss enn som skiller oss. Vi er for eksempel helt enige om at vi ønsker å utjevne av forskjellene i dette landet. Vi ønsker en felles velferd for alle, og vi ønsker trygge arbeidsplasser som gir en lønn å leve av. Men hva er svaret på spørsmålet mitt? Altså, hvis du helt konkret spør om Rødt og Miljøpartiet De Grønne, så har man jo for eksempel i Oslo klart å finne en samarbeidsmodell som har fungert alldeles utmerket, der det er trygg styring som ligger i bunn. Men det du sier nå, vel i motsetning til det Støre har sagt før, at Rødt kan være et parlamentarisk grunnlag for en Arbeiderparti-regjering? Ja, men vi sier
er akkurat det samme. Kan de det? Altså, Rødt og Arbeiderpartiet står ganske langt fra hverandre politisk i synet på demokrati. Og det ligger til bunn, i politikken vår. Men kan Rødt være parlamentarisk grunnlag for en Arbeiderparti-regjering? Altså, hvordan ting ser ut etter valget i 2021, det må vi ta i 2021. Men vi har vist også tidligere at Arbeiderpartiet kan lede en Arbeiderpartiet kan lede en koalisjonsregjering, og at det er trygg styring som ligger i bunnen der. Hva synes du om svaret, Helleland? Nei, jeg synes svaret viser at dette kan bli rimelig kaotisk. Hadde jeg vist til Oslo, vel, der er altså Rødt en del av styringsgrunnlaget. Det betyr altså at Rødt skal nå være en del av styringsgrunnlaget, et parti som overhovedet ikke anerkjenner normale demokratiske prinsipper, som er autoritære, som snakker om folkestyre, der de egentlig mener at noen få skal styre, og så videre. Jeg tror dette blir ganske kaotisk, og det er milevid forskjell i syn på viktige spørsmål som NATO-medlemskap, EU, EØS-avtale og så videre. Så dette blir spennende, og jeg tror derfor er det helt nødvendig å sette også fokus på det som skal skje på venstresiden. Der er det stor sprik, større strekk i laget enn det er på vår side. Hvorfor angriper han dere? Altså, sitter jo selv i en samarbeids- eller en del av en samarbeidskonstellasjon der man både har klimafornektere og folk som ønsker å få klimautslippene ned rundt det samme bordet. Så han er ikke akkurat i en posisjon til å skape et kritisk søkelys på andre partier når det gjelder akkurat det. Men når det er sagt, Helleland, nå er det Tadjik som prater. Erna Solberg klarte faktisk å holde en landsmøtetale som var fullstendig blottet for et eneste ord om beredskap. Her er det altså snakk om en statsminister som gikk til valg i sin tid på at hun skulle øke gjennomføringsevnen på beredskap. I stedet ser man at det som står igjen er en politireform som er høyt omdiskutert. Det er til og med politiet selv, 8 av 10, sier at politireformen gir ingen mening. Så har man også på landsmøtet vedtatt ting som å fjerne tredelingen av foreldrepermisjonen i en tid der man trenger mer likestilling, fjerne formuesskatten i en tid der man trenger mer fordeling. Jeg skjønner at Helleland ikke har lyst til å snakke om disse tingene. Vi rekker ikke mer. Det er til slutt den brysomme saken som kaster skygger. Teatret Black Box filmet justisminister Tor Mikkel Wara i sitt hjem og brukte det i en forestilling. Wara og familien mottok trusler. Tor Mikkel Waras samboer er nå siktet for å ha tent på sin egen bil, og Wara har tatt ut permisjon. Erna Solberg har kritisert Black Box for å bruke bilder av huset til Wara. Det bidrar til at det blir tøffere å være politiker. Og Tajik, hvorfor mener dere det Solberg sier er et angrep på ytringsfriheten? Altså, Erna Solberg var opptatt av at man ikke skal spekulere i hvem det er som står bak trusselepisodene mot Tor Mikkel Wara sitt hjem. Selv så velger hun altså å konkludere med at et teaterstykke har gjort det vanskeligere å være politiker. Og det at en statsminister i den rollen da, velger å si den type ting, vri oppmerksomheten mot teaterregissøren, det kan få en ganske nedkjølende effekt på kunstneriske ytringer. Det kan gjøre det vanskeligere å være kunstner i Norge. Hadde det vært akseptabelt for deg hvis noen filmer ditt hjem i smug for å lage kritisk teater, Tajik? Det som er det avgjørende punktet for meg er om de filmer hjemmet mitt på en identifiserbar måte eller ikke. Det er greit hvis de ikke gjør det. Hvis de filmer det på en identifiserbar måte, så vil det oppleves som en krenkelse av privatlivets fred. Hvis det ikke er identifiserbart, så kan jeg love deg det, at det har blitt gitt ganske omfattende, krenkende karakteristikker både av meg og det jeg står for nesten hver eneste dag de siste 10 årene. Helleland, hva svarer du på denne kritikken at kunstnere kan bli redde for å kritisere makta? Det begrenser deres ytringsfrihet fordi Erna Solberg legger all sin tyngde i denne kritikken. Nei, jeg mener at det Erna har sagt er å peke på at Tor Mikkel Wara og hans familie har følt problematisk at hjemmet deres har blitt vist fram på en teaterforestilling. Erna har kritisert det, og for å si det sånn, vi som er i toppolitikken, vi skal tåle ganske mye, men med en gang familien og andre blir trekt inn, det private blir trekt inn, da har vi et problem. Det må være lov å kritisere kunstneriske ytringer fra både en partileder og en statsminister.
statsminister. Det er ikke sånn at en kan si alt uimotsagt. Vi mener at denne saken er tragisk, den er vanskelig, men vi må også tenke på hvordan politiske familiemedlemmer blir fremstilt. Og der rant tiden ut. Takk Trond Helleland, takk Hadia Tajik. Dette var Politisk kvarter, og jeg heter Bjørn Myklebust.